Ja, skal vi prøve å løfte den uti? Litt sånn småglatt nede i tanga her, da. Ikke noe for en. Er det nyklet igjen da? Nei, jeg har ikke funnet nyklet. Det er jo full i skit, så får jeg lettere på å kjøre. Jeg så etter, men jeg tok ikke ned i skiten, altså. Du må være helt... Er dette nyklet? Ja, takk. Eller i hvert fall så får du tomt, så du kan stoppe den til ned. Da får jeg stoppe den. Ja, på sånn her da. Ok, jeg fiddler den også. Jeg tenkte på før jeg får, ta med en kopp. Ja, ja, ja. Men det kom ikke lenger. Min kopp. Det er nok en av. Det er ikke det beste. Det hvis den er veldig heldig, så passer den akkurat litt. Det, så var den nyggelig. Det var den nyggelig, da. Ja, ja. Det blir noe vått. Er det greit? Ja. Ta den opp på siden av brygget der borte. Ja, vi måtte jo høste den, ikke da? Ja, ta den borte som er så. Jeg ser den tek litt vått inn. Ja. Jeg husker at den ble lagt ut, og så lå den en uke, og da snakket den helt mer. Ja, ja. Og så var det øsen tom, og da var det stort sett greit. Ja, det er sant. Det ser jo bra ut. Det ser jo bra ut. Ja, det er jo det. Litt skjevt glass da, du. Ja, det tror jeg så godt. Det såg så nytt ut i forhold til... Eller bare at det ikke... Det var lite å kjøre på. Lite å kjøre på, ja. Ja, ja. Jeg tenkte på...